stor hunger och bara sperma mig i mitten. Så som Freddie Mercury. Ja, ja. Ja, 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 du ska be. Bad. Har stor hunger och bara sperma mig i mitten. Yes. Så som Freddie Mercury. Ja, ja. Ja, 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 du ska vänta vart det är allt. Jag gör det. Første trommelsen vår, Arsenal, vi var i London på ferie, bandtur, høsten, 89. Og hadde ikke noen navn egentlig. Så en dag så gikk det en sånn trilogi, han var som er på sånn dårlig kino. I Soho eller noe sånt, og en var liksom fast på skett og sånn. Ok, det er et band som heter det, det er ikke noe bra band, dårlig band. Og så den tredje, det var med Tony, og ja, kult band som heter det. Og den andre, det var Motorpsycho, og det var ingen som het det, og så jeg tenkte at, oh, ja. Pluss at den filmen, den handler om tre mann, og så tre kaller, og vi var tre veldig lenge, som driver og kjører rundt i ørkenen på motorsykler, det var egentlig mopeder i fortfilm, liksom. Og driver og dreier på vold, tar unge, vakre feer, ikke sant? Så kommer den der store Amazonen med de store puppene og dreier dem, ikke sant? Det var noe sånn B-film, svart-hvit, 65 eller noe sånt. Det er jævlig kul film. Det er dårlig. Lars! Move in! Leeds! United! Rett på, eller? Down, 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 down. Ja, det kommer til å gjøre. Vær så fang, bru solo. Vær så. Skal vi ta og kjøre bru en gang til etter det siste refrenget? Sånn som det er på skiva. Etter det, første av de to, så kjører vi hele brua. Så som det, ja. Nei, you just don't know how it is. En gang bare, ikke sant? Men altså, som jeg snemmer, nothing to say when I went away. Så går vi av igjen, og så kan vi kjøre... Ja, og dere regner med en ny opplevelse. Altså, hvis det blir... Ja, hvis det er sånn som det var sist, ja. Vi får se, ikke sant? Vi får se. Ja.
Hvis stemningen virkelig på trynet, så, så driter vi noe mer etter Golden Core, liksom. Hvis den sånn halvbra, så gjør vi det, de toene der. Og så hvis den helt der, så gjør vi Shoots Between. We gotta start. Get started. Okay, yeah, are we ready? Vi må starte. Let's go downstairs, I'll buy you a beer. Cool. What now? Finland. Yeah. Det var bra. Champagne var bra. Fintime var bra. Yeah. Nei, bare, jeg var så utenfor det, utenfor alt. Spennende. Nei, det var fælt da. Jeg kom ikke inn I noen ting som helst. Det var bare sånn, jeg stod og var maskin og spilt låter. Jeg kan meg overhovedet ingenting mer enn en sånn der laber rop, liksom. Jeg synes, når vi startet på snart I låt, vi begynte å spille, så tenkte jeg, wow, det her blir bare kjempekick av det. Jeg synes det var kjempekick. Plan nummer 1 var jævlig bra. Hæ? Plan nummer 1 var jævlig bra. Ja. Jeg tror jeg kunne gå. Jeg synes det var. Er du kvalm? Hva er det siste? Jeg har fått noen bra. Men det mulig da, så du har laget den, og du vet hvordan det skal. Bollocks, brennta. Faen ass, det så frustrerende jeg har hatt det dårlig med deg. Det du, ass. Men ny låta var bra, ass. Sensjonal. Sitt den. Ja, det var herlig.
må leve I sitt eget lille samfunn, tror jeg, I den visete Mercedesen som durer går, og det en utrolig deilig følelse. Det en helt fjern virkelighet, det som der hjemme, altså når man har vært borte fra omverdenen I nesten to måneder, eller... Det godt å slippe, jævlig godt å slippe. I didn't brush my teeth today. I had no time. Okay, and then say, hi. Hi, I'm Annette. I'm 22 years old. And I'm the first female motorcycle groupie. She said it. I don't believe it. I'm a poor one's a cowboy and I roam around the country from the Appalachian Mountains to the Gulf of Mexico. I once had a girlfriend, but now I have two wives and a kid in every town in the West. So thank you, Sue, with her eyes so blue and the sudden lips and hips in her dress. You're shitting all the boys, but you're living just for me. And what you got, the others just in guess. Sunny boy, gay bar, sunny boy, gay bar. I'm the golden boy of the Oregon Trail and I'll be back someday. Sunny boy, gay bar, sunny boy, gay bar. I'm the golden boy of the Oregon Trail and I'll be back someday. Oh, yole, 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 yole. I'm the golden boy of the Oregon Trail and I'll be back someday. Thank you.
av Kiss-plata jeg kjøpt som 20-åring, så har det liksom bare vært det som har vært interessant da. Altså, band og musikk og sånn, alt det der. I og med at jeg synger de fleste låtene og skriver de fleste låtene, så blir jeg vel gjerne sett på som sånn hovedperson, sjef og sånn. Det er ikke sånn da. Det er bestandig enkelte i enhver forsamling som er litt mer strikkmotor enn andre, liksom. Men det er bare sånn som det er, liksom. Så det er ikke bent med backingband i det hele tatt. Av og til så er det jo, du skulle gjerne ønske at du var litt nærmere som person. Det er sånn, Schna er jo liksom my main body. Det har han jo vært mange år, liksom, så jeg vet hvor jeg er henne og hvor jeg finner henne og i hele tatt hvis jeg trenger henne. Så man er jo venner og man prater veldig mye band. Det er jo selvsagt liksom, i en måte det du er mest opptatt av. Det går utrolig fort som narkomani i det å skape og gjøre ting. Som for eksempel, jeg blir dårlig hvis jeg ikke liksom har gitaren min i nærheten, liksom når jeg sitter og ikke har noe spesielt å gjøre. Jeg liksom sitter og klunker og det sånn. Det er veldig, veldig, veldig sånn stimulerende for intellekt, eller hva det heter. Ja, rockere har vært på tur lenge, altså.
mikrofon, Lars. Du må ha mikrofon. Nei, nei. Jeg sitter jo mange. Nei, Lars! Da må det absolutt ringes noen myndigheter her, tror jeg. Samtidig. Det var ei gråningen, du kom i over skråningen. Lars, hvor er Lars? Bilen var borte. Får ta en telefon, Jonas. Hallo. Du sitter på buss. Hva? Du buss? Ja. Is opp, takk godt. Du polis. Polis? Ja, politi. Ja, achter een station. Oh, de maai groningen, nu kom je over schroningen. Goede las, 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 goede Hotel. Hvordan kom du? Fix it. It's a joke. No. Are you serious? Yeah. Oh, sure.
We'll be right back.
tomorrow morning, but you said that yesterday as well. I bet I'll see you here all summer, waiting for the one who went away. My blueberry dress is the one you'll be wearing, 'cause that is the one that's any like. Maybe tomorrow he'll be returning, and oh, we'll be alright. You won't be here tomorrow morning, but you said that yesterday as well. I bet I'll see you here all summer, waiting for the one who went away. Tomorrow morning, but you said that yesterday as well. I bet I'll see you here all summer, waiting for the one who went away, waiting for the one who went away, waiting for the one who went away. Oh, oh, oh. Leve lavvoen, riv skiten. Takk for det. Mein Mantra schon vor unserer Ehe, liebe Frau Wagner, ich hoffte, dass sich das nach der Hochzeit legen würde. Jeg ønsker å komme tilbake til, til en feeling jeg hadde på et spesielt sted som heter Trondheim Mekaniske Verksted, der de hadde en festival før. De har det jo hver sommer, og en sommer da spilte jeg her litt, og med Motorpsycho. Og det var første gangen jeg hadde følt sinnssyk spenning med å stå på scenen. Det er en vanvittig energi som utfordrer seg. Som vi kan bare forklare at det er høy lyd og at vi er full eller et eller annet sånt. Det er bare det er en sånn ure ting som skjer da. At det kan bli ganske hypnotisk. Weiß sie nicht, dass sie nicht regelmäßig einen Frauenarztabsuch schicken. Was hofft der eine Frau an ihre andere regelmäßig jedes Mal wieder auf gut? Diese kleine Mahnung kann ich mir nicht begreifen, um an und die Patienten nichts von vornherein einzuschüchtern. Stelle ich Ihnen alles einmal ein paar ganz allgemeine Fragen nach Ihrer Familie. Ja, hvis du har en sånn par-tre skikkelige, gode kick i løpet av en konsert, på toppen av en veldig bra grunnstemning med å spille låtene, så er det en bra konsert. At du bare helt sånn instinktivt kommer inn i musikken. Din Viele Augen sind wenige Minuten, aber es kommt dann ein Wirkmann. Richtig, die Schule hat sich an. Richtig, die Schule hat sich an. Was schon an der Wiederhauen, bitte. I couldn't see your eyes. Riding your bike in that summer dress so nice. Just when I thought
you if you want. Okay, is that it? Kan du deg og... Tar du baggen til Kjelly, da? Ja. Thank you. Here, David? Yes. Thank you. Thank you.
And listen, we're there to help you.